Hallo alle sammen, det er Matboksen her. Velkommen tilbake til Super Mario Bros. Wonder. Vi er fortsatt i den solbakte ørkenen, og vi kan ikke være Peach, selv om Peach har en veldig kul drill outfit. Men vi må være gul Toad. Jeg føler det er en liten stund siden vi var gul Toad. Kanskje ikke super lenge siden, men en liten, liten stund siden. Men er det noe mer hemmelig? Var dette for eksempel? Og det er en penge, for jeg bare sånn, den så veldig... Åh! Du, jeg bare visste at de måtte gjemme flere baner her ute i ørkenen, og det gjorde de. La oss ta The Desert a Mystery som gul Toad. Og vi har fortsatt på den badgen. Vi fortsetter med den badgen. Det er sikkert sånn her også. Yeah! Puh! Wow! Plopp, plopp! Yeah! Åh, jeg kan sikkert dra i mymen. Men var vi her? Åh! Åh, en drill! Ja! Jeg elsker å få driller! Plopp, plopp! Jeg kan gjøre sånn nå, da. Men hadde jeg fått noe mer spennende hvis jeg hadde dratt inn? Jeg vet ikke. What? Åh, kan jeg gjøre sånn? Vent! Boing! Åh, det gikk ikke. Kanskje bare må dra den denne veien? Kom igjen, Toad! Du kan gjøre det! Eller må jeg bare slippe den? Ok, så du har tid på deg, men det går fint. Jeg tatt nesten ned. Boing! Penge! Vet du hva? Drillpower-upen er fantastisk! Jeg elsker den så mye! Jeg kan gjøre sånn også! Det er litt for gøy! Vet du hva? Det spillet her er så morsomt! Det er helt sykt gøy! Jeg må bare dra i boomen. Jeg må gjøre det. Bye bye! Åh, det var ingenting inni, det var bare en mumie. Du, drillen var egentlig veldig nice her da. Da går det kjempefort. Åh, en sovtsomba! Bomba, mener jeg. Jeg måtte bare drepe den, får ikke lov til å sove her. Får ikke sove på jobben. Boing! Rør! Nei, jeg skal ned her. Jeg skal ned her! Yeah, jeg visste det måtte være noe. Vi rakte akkurat. Ok, hva skjer her? Heave ho! Det er sikkert en penge her. Yeah! Heave ho! Ja da, jeg hører deg. Jeg hører deg. Jeg hører deg! Du kan slutte nå. Ja da. Ok. Ja, jeg er veldig flink. Jeg vet det. Jeg er mest... Vel, vi får se. Det er sikkert mye mer på denne banen her, tenker jeg. Åh, i fremtiden, man. Men hva er det som... Er det veien her? Ok. Blup! Wow! Det var veldig gøy. Det var veldig gøy å dra i de mumiene. Ok, la oss se hva som er her inne. Ingenting. Penger! Yeah! Og vi får en checkpoint. Fantastisk. Setter ned en sånn standee. Plopp. Sorry for at jeg forstyrret sandbadet ditt, Goomba. Men kjapp meg. Yeah! Jeg vet ikke om jeg kan bli mos der, men jeg klarte å komme meg forbi her. Så det er fantastisk. Plopp. Plopp. Åh, han dør ikke av det, men han dør av det da. Så det er fantastisk. Plopp. Plopp, plopp. Jihihi. Åh, men... Men jeg tror ikke det var noe mer spennende. Kan jeg liksom gå på toppen? Er det noe vits? Jeg vet ikke. Jeg tror ikke det var noe spesielt vits! Åh, jeg har egentlig beskyttelse på hodet mitt så lenge jeg hopper. Det er fantastisk. Plopp. Yeah. Mer sånne ting. Bye bye. Ok, jeg må få pengen. Drillen er fantastisk. Jeg elsker drillen så mye. Du aner ikke. Den er helt fantastisk. Det er nesten for bra. Jeg har masse defense samtidig som jeg har masse attack. I love it. Men, kan det være noe på toppen her, folkens? Det kunne vært det, men det var ikke det. Liksom selv om jeg messer opp litt, så lever jeg. Fordi den er bare helt fantastisk. Den er fantastisk bra, liksom. Helt fantastisk. Jeg elsker den så mye. Plopp, plopp. Vi setter ned en sånn standy. Vi må være litt snille til for noen. Vent. Skal jeg liksom hoppe bortover på de? Det kan en spiller vil jeg skal det, men... Hva er det som er... Vent. Ok, vet du hva? Jeg må bare se hva som er her først. Nei da! Vet du hva? Jeg skal ta alle disse. Haha! Bye bye! Haha! Plopp! Plopp! Yeah! Ok, nå kan vi dra fred og ro. Kan jeg gjøre sånn? Ja! Jeg lurte meg på toppen. Jeg vet ikke om det var noe vits. Det er bare penger, ser du sånn? Men la meg sjekke. Kanskje det er noe mer. Man vet aldri. Det kunne kanskje vært noe hemmelig der, men jeg fant ingenting, så da går vi videre. Jeg lurer på Wonder-siden er på denne banen her. Jeg føler kanskje den er inni der. Jeg vet ikke. Ok. Det er ikke plass. Jeg må gjøre sånn. Plopp. Luigi reached the goal, men jeg må finne Wonder-siden. Ok, jeg skal bare sjekke alle rørene først. Ok, jeg ser ingenting. La oss dra i spaken. Jeg skjønner. Jeg må gå den veien her. Ned i det blå røret. Kan det være her Wonder-siden er?
Eller tror dere det en lilla penge? Det en lilla penge. Åja, jeg trenger bare å være drillen. Hihi. Plopp, plopp. Det var nummer to, så da har jeg ikke gått glipp av noe. Fantastisk. Det noe her? Neida. Det var det ikke. Vet du hva, den banen her likte jeg veldig godt. Jeg som regel ikke glad i ørkenbaner i Mario-spill, eller noen som helst spill, egentlig. Ørkenbanen jeg har spilt her så langt har vært ganske nice. Og jeg tror mye av det hjelper at jeg har drillen. Det gjør bare alt så mye bedre. Og skal jeg bruke den? Neida, jeg klarte meg. Skal vi se. Her Wondersiden under. Nei, det var ikke det. Jeg trodde den kom til å være det. Men det var det ikke. Det var bare den siste pengen. Kan den være her? Her mangler det en del. Ja, jeg visste det. Hva tror du får, folkens? Oi! Jeg må kjappe! What? Vent, må jeg kjappe meg, eller har jeg så lang tid som mulig? Jeg ikke sikker. Holder den så oppe? Ok, den gjør det fantastisk. Yay! Jeg tror jeg bare må følge etter den, rett og slett. Intruder? Hallo? Jeg snill. Toad! Å nei. Ikke bra. Det Toad. Ja, jeg må det. Jeg må make it. Kom igjen. Å, den der! Den bare venter på meg. Det ga uttrykk for at det skulle være mer stressende enn det egentlig var. Men det var ikke noe stress egentlig. Jeg hadde egentlig veldig godt. Jeg skal ikke bli drept. Det deg det. Ok. Mer plattformer. Mer ting å dra i. Ok. Fantastisk. Ok, men... Nei, ikke slipp den allerede. Hvorfor slipper du den? Åh, det er fordi jeg detter. Kanskje jeg må prøve å lande opp på den her. Hvis det går da. Det er ikke sikkert det går. Eller kanskje... Vent da. Kanskje jeg bare må være kjemperask. Rett og slett. Ok, jeg tror jeg bare må det. Nei! Det kan jeg kalle å være kjemperask. Ja! Og der var det også veldig nice å ha dobbelhoppet. Da hoppet jeg litt ekstra høyt. Jeg likte den banen der, overrasket. Jeg er overrasket over hvor mye jeg liker ørkenverdenen. Jeg hadde aldri trodd jeg skulle si at jeg likte en ørkenverden, liksom. Vanligvis er de ganske plagsomme, men... Jeg har likt mer eller mindre alle banene så langt. Og en trapp opp. Men jeg har liksom lyst til å gjøre meg ferdig her nede på bakkenivå før jeg beveger meg opp i palasset, da. Og så har vi den tingen her, men den tror jeg bare tar oss opp hit, eller? Vent. Åh, er det bare en bane, eller? Vent, hva? Det står A. Hva er det jeg fant? What? Jeg fant et hemmelig dør, som heter Shining Falls. Captain Toad! Litt av et overraskende sted å møte noen, hæ? Fint å møte deg, dette er vår første gang, ikke sant? Eller kjenner du hvem jeg allerede? Jeg gikk inn en pipe for å lete etter skatter, og så endte jeg opp her. Det er merkelig hvordan piper kobler seg til så mange forskjellige steder, vet du. Når jeg i en pipe, så vet jeg aldri hvor jeg kommer til å komme ut. Jeg tror jeg skal... Uansett, jeg fant 50 flower coins. Du kan ha dem... Ok. Men jeg vil ha noe mer spennende. Bane eller noe? Jaja. Ok, vi fant Captain Toad, da. Jeg er fortsatt sikker på at det er en eller annen... Bane. Eller et eller annet hemmelig vei i Shining Falls som jeg ikke fant, som tar opp til Special World. Var det den her tingen, for eksempel? Åh, det er en bane her! Rolling Ball Hall. La oss ta den. Det var skikkelig gøy å finne en pipa. Jeg bare sånn press A, og bare sånn, hva er det for noe? Det er sikkert mer gjemte ting i andre steder, så jeg må virkelig gå rundt og sjekke. Hvor er jeg? Og der er jeg! Å nei! Ok, Fredri... Elefant... Ok, vi får ta elefant da. Som regel er det en grunn til at de gir oss en power-up. Og så skal jeg passe på at jeg ikke... Eller at jeg ikke overskriver den andre drillen min. For jeg liker å ha drill i bakhånd. Vet du hva? Her hadde det vært mye bedre å drille, da! Det hadde det. Men vi trenger ikke drille. Vi kan bare gjøre sånn. Ja! Vi kan være elefant og hoppe! Du! Yeah! Alle spillet er så gøy! Haha! Snabel! Det var bare en vanlig penge. What?! Hva er det for noe?! Dry bones? Det en sånn dry woff-woff. Er det en tørr hund? Kan jeg gå tur med den? Åh, den ble løs! Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre med den. Wow! Ho! Ok,
Bare spåner inn. Hva skjer hvis det er trommeflaske her? Åh, jeg skulle sikkert kommet fra bunnen der opp, ikke sant? Ja, jeg tror det. Jeg tror det. Hjelp! Jeg blir jaktet. Jeg skulle sikkert gått den her først. Og så kom jeg sikkert opp dit, og så kunne jeg fått en ekstra liv. Åh, det er et ekstra liv. Hjelp, gi det til meg. Wow. De var skikkelig skumle. Jeg har ikke hoppet opp her, ikke sant? Nei? Man kunne ikke det. Så det var riktig det gjorde, da. Da gjorde jeg det riktig allikevel. Ok, la oss bruke drillen. Plopp. Kult. Du. Og så fikk jeg også en sånn lilla coin. Yeah. Er det en grunn til at du er der oppe? Jeg føler at det er det. Kan jeg bruke dit noe? Åh! Ja! Yes! Mer! Ok. Men! Vi fikk ekstra liv. Fantastisk. Jeg håper ikke jeg gikk glipp av noe nå, for jeg følte etter den. Hva har vi her? En penge? Ok. Så jeg kan bruke dit til min fordel. Ok, vi setter en sånn her. Åh, nei. En ball. Ok, jeg kan bli elefant, da. Wowie-sowie! Snøveltid! Åh, det er jo en sånn svær stein! Vent, hvordan skal jeg få tak i den? Herregud. Ok, jeg må komme opp på der. Boing. Er det noen flere elefanter eller noe her? Jeg kan gå opp på her! Tar denne meg bort til bondesiden? Det gjør den! Fantastisk! Ok. Nei, hva skjer nå? Oi, ok, jeg må løpe. Jeg har dårlig tid. Nå skal jeg egentlig gjerne ha drillen, men det går fint. Penger! Må jeg samle alle disse. Wow! Den snudde på hele greia. Men så var det noe annet på andre siden. Vent, jeg skulle sikkert opp der. Nei. Åpne veien for meg. Yeah! Vi går ned her. Wow! Den snur på alt. Kult! En til. Der skjer en. Yeah! Og nå mangler bare nummer 5. Herregud, den er gigantisk. Den er så rask også. Nei! Jeg tenkte at det må være en hemmelig ting der et sted. Oi. Jeg hadde klart det, vet du. Problemet mitt var at jeg hoppet. Hadde jeg bare løpt, så hadde det gått fint. Men jeg bare sånn, hvor er den siste? For jeg så ikke den siste. Og det må jo være den siste der, ikke sant? Herregud. Ok, jeg bruker den her. Og så tror jeg får en elefant inn i den, ikke sant? Ja, så gjør vi sånn, bytter vi. Ok, wowie-sowie. Plopp. Vekk med deg. Jeg kunne sikkert starte med å gå opp dit, men vi går veien rundt, det går fint også. Jeg bare går opp her. Ok, prøver igjen. Ikke hopp denne gangen, bare løp inn i pipa. Jeg er bare sånn, hvor er den siste blomstertingen? Den er sikkert på andre siden av pipa. Mest sannsynlig er den på andre siden av pipa, men det tenkte jo ikke jeg på. I det øyeblikket! Herregud, så treg jeg var! Ok, jeg bare løper. Plopp! Jeg skulle gått ned der, men samme det... Oi. Ok, jeg tror ikke jeg skal hoppe opp der. Jeg kunne sikkert gjort det, men jeg tror ikke jeg skal gjøre det. Det var nesten... Oi. Ok, yeah! Men jeg liker den. Jeg liker hvor urgent alt er. Man må være kjemperask, liksom. Penge. Og så er det siste. Det er bare å løpe. Løp. Få alle pengene som vi klarer. Gombar vekk med dere. Hopper bare over disse. Og så løper vi rett inn. Som jeg skulle gjort i sted. Og så er sikkert den tingen her. Ja da, der var den, vet du. Der var den. Er det noe sak? Får jeg ikke plassert den en sånn ting her? Nei, jeg får ikke gjort det. Hvorfor har disse flott plassert det da? Åja, kanskje bare den blir vanlig igjen etter jeg tar den her. Det gir mening. Haha. Jeg klarte det. Men jeg har ikke fått tak i den siste lilla pengen. Hva er det nå hvis jeg går tilbake igjen her? Vent, hva er det? Ser du den lilla tingen i veggen? Hva er det for noe? Og det er på flere steder. Og kanskje det er bare dekorasjon, det er sikkert det. Det er sikkert kun dekorasjon, tenker jeg. Ok, skal jeg følge den? Men... der var den, ja! Ok, fint. Wow! Den kom litt fort tilbake. Der fikk vi alt. Men, jeg ser jo at det er mulig å gå oppe der. Er det hemmelig blokk her eller noe? Det var det! En daisy-blokk! Takk, daisy-blokk. Ok, det var bare penger, men hemmelighet, nonetheless. Snabel. Oi. Blir ikke ødelegg alle de. Ok. Ja, toppen av flakstangen. Fantastisk. Jeg likte den banen her også, ja.
Ørkenen har overraskende mange bra baner. Jeg er faktisk helt sykt overrasket over hvor mange bra baner ørkenen har. Og jeg likte også at vi fant et hemmelig dør som tok oss til Captain Toad. Ja, vi fikk ikke noe... Vi fikk bare lilla penger, men liksom... Uansett da, det er jo kult. Her har vi River Run. Ok, la oss bytte karakter for det. Og gjør det gul Toad igjen, og da betyr det at vi kan være Yoshi. Vi kan velge gul Yoshi. River Run. Kanskje går den å få ekstra liv her hvis man klarer... Jeg vet ikke helt hva man skal da. Men kanskje kan dra opp den ene for å få den til... Hæ? Må jeg følge... Kanskje må jeg følge en sånn til banen? Dette minner meg om en sånn Mario Maker level, what? Med sånn on-off-switch greier. Ok, jeg har den der. Og så må jeg... Ok, la oss se hva jeg må gjøre her. Oi, oi, oi. Hå! Ja! Klarte det. Den var egentlig ganske lett. Det minnte meg litt om sånn Mario Maker levels, for der er det veldig mange som liker å bruke sånn on-off-blokker. Så bare det bildet her gir meg veldig Mario Maker-vibes. Bare kun det ene bildet der, liksom. Yeah, vi klarte det. Supert. Men ok, folkens, dette var alt for denne episoden av Super Mario Bros. Wonder. Hvis du likte videoen, legg en like og abonner på kanalen for flere videoer, så ser jeg deg neste gang. Ha det bra. Do-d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 o